Hei og hurra for at du ser på panelet. I dag blir det alt fra kjendisbarn på full fart mot rampelyset til humor rundt kjøkkenbenken. Vi har nemlig med Thomas Numes sønn Magnus, som nå har eget talkshow, og kollektivet på TV 2 har laget en helt nydelig parodi på Firestjerners middag. Se her. På middag til Line kommer Sivert Larsen, kjent fra et band som har spilt på Høya-festivalen, Ove Stensrud, som har vært programleder på TV 8, og Tone Stav fra Horten vannskilag. Mer av det her straks, men som først, som alltid, hjertelig velkommen panel, Energy Smartet, kollektivets Kevin og VG Singvild. Har dere det fint? Ja. Veldig. Ja. Først, hvor dyr leilighet har dere? Ingvild? Min er under alle forslag til minstegrensa for eiendomsskatt. Kevin? Får ikke svare av meg. Jeg er ukomfortabel med økonomi. Pyse. Marte? 2,5. 2,5. En som i alle fall bor svindyrt, det er Tone Damli og typen Markus Mackan Foss. De bladde opp 9,4 millioner for drømmevillaen i Bærum. Det vil si at Tone, som da før bodde i sin fasjonable Frogner-leilighet, flyttet til Bærum og skiftet fra det her soverommet til det her. Mens hun før lagde sin nydelige skjønnhetssmoothie på det her kjøkkenet, blir det nå full fræs her. Og mens hun før sminket sitt upåklagelige, nydelige, fine ansikt på det her badet, blir det nå sminket i her. Men i forrige uke kom den triste beskjeden om at drømmehuset nå må rives. Og det synes vi var så fryktelig synd, for det var så mye sjel, og det så så fint ut det her huset. Så vi tenkte, må det her huset egentlig rives? Vi tok med oss eiendomsekspert Ine til Bærum og tok en titt. Se her. Da står vi utenfor Villa Solum, Tones drømmevilla, kjøpt i Bærum for 9,4 millioner. Nå må det rives ifølge venner av paret, sier de da til Se og Hør. Ine, tidligere eiendomsmegler, jobber med eiendom i Finn. Hva er ditt første inntrykk her? At dette ser skikkelig slitt ut, men det ligger fantastisk til. Blommenholm er en perle i Bærum, så jeg skjønner... Sosestrøk? Ja, ganske sosete, det vil jeg si. Men Ine, ja. Må rive huset, står det i Se og Hør. Må det rives? Nei, det må ikke rives. Det er ikke noe menneskerett å rive et hus, men det ser veldig slitt ut. Ja. Jeg hadde rivet det selv. Det hadde jeg også. Når du ser fasaden her, hva er det som tar det mest imot å liksom la det her huset stå? Sånn umiddelbart så får man jo litt sånn herskapelig følelse, tro det eller ei. Men altså, hvis man virkelig hadde gått inn for å bygge det opp igjen, så kunne det jo blitt utrolig fint. Men jeg tipper jo da, nå har jeg hørt at han Markus er ganske handyman. Skal ikke undervurdere en skikkelig handyman, så tipper jeg at de kanskje har pirket litt borte det allerede. Ja. Og så ser man at, vet du hva, det er bedre å faktisk skrive det. Ja. Men du har jo sett litt på bildene på innsida, hvordan synes du det så det innvendig? Sånn umiddelbart så det slitt ut og gammelt ut. Så som bestemorakt ut? Ja, veldig. Ikke helt Tone-stil? Det vil jeg ikke tro. Så jeg tipper at det helt sikkert kan bli fantastisk fint. Når det nå her skal rives, hva tror du kommer til å bli satt opp her? Hvis man ser på de andre eiendommene i området, så passer det ikke helt inn med funkis. Selv om jeg sånn umiddelbart tenkte at det var det mest moderne akkurat nå. Men jeg tror kanskje det kan komme noe tilsvarende. Ja. Hadde det vært litt kult om Tone bodde i det gamle huset? Det er liksom farmen da. Ja. Det var Tones snart falleferdige hus. Ærede panel, hadde dere bevart huset, eller hadde dere revet det ned til bakken og bygget nytt? Revet det. Hæ? Drevet det. Drevet det, Ingrid? Drevet det. Altså, begge deler er gresk for meg. Ja. Marte, hadde du bevart det? Aner ikke. Vi kan sitte her og spekulere om vi hadde revet det eller ikke. Jeg tror jeg hadde revet det og bygd opp et nytt hus, for det så innmari slitt ut. Men hvis vi skal se for oss nå, hvilket hus ser vi for oss at Tone kommer til å bygge nå, Kevin? Jeg ser for meg at, jeg husker da Tone fikk kritikk for at hun var litt sånn lettkledd i sin musikkvideo og ikke feministisk nok, så sa hun at det handler om å unna, og at jeg skal få gå i bikini. Jeg må få lov å gå i bikini, det handler om at folk må unna mer. Så jeg tenker at hun bygger et hus hvor hun kan gå mye i bikini, sprade rundt. Vil det si og, ikke så mye vindu, eller masse vindu? Kanskje med vindu, sånn at folk kan virkelig unne henne det. Stå utenfor og unne. Må være pul, da. Det må være pul. Ja, selvfølgelig. Ja. Altså, ja, nydelig, det må være pul. Marte, hvordan tror du det blir senere ut på innsida?
Nei, altså, jeg tror jo hun egentlig river dette huset for at hun skal lage sånn her undergrunnspokerklubb i kjelleren. Har ikke det vært bra? Ja, så Betsson kan få bruke huset til pokerspilling. Og en unnskyldning for å ha Jon Arne Riise på besøk hele tiden. Ja. Men jeg tror det et hus med masse bilder av Tone og Billy. Ja. Ikke så mye av Markus. Nei, ikke så mye av Markus. Men hvordan tror vi Tone blir som nabo? Sikkert ganske behagelig og kul nabo, eller? Ja. Hun er kjempebehagelig vesen, så det tror jeg. Ja, jeg ville ha hatt Tone som nabo. Vi dro jo til naboen og så spurt hva de tenkte om at huset skulle bli revet. Ingen ville svare, og det var ingen som var hjem egentlig, bortsett fra en au pair som ikke snakket norsk. Jeg blir flau bare å tenke på at dere har vært ute. Det var fryktelig fløyt å gå rundt her og spørre og være utenfor det der huset. Men konklusjonen må være at Tones nye hjem blir fint, uavhengig om det blir oransje eller hvitt eller hva enn det blir. Tone har god smak. Jeg har stor tro. Ja. Henriette Stensrup er tilbake som Edel Hammersmark med talkshowet Dritseint med Edel. Og Edel har på ingen måte blitt miller. Flere av dere, nærmere bestemt 500 000, har sett suksessfilmen Bølgen. Edel har lagd en sketsj med sin helt egen bølgenvri. Se her. Oppi levers, mekste jordbær. Fine jordbær, flotte jordbær. Hele verden er bare jordbær. Ja. Jeg må si at jordbæren er utrolig flott i år, altså. Og det sa til deg. Det er beste uka å plukke jordbær på seg. Ja. Skikkelig søte jordbær. De er ikke så søte som deg, lille jordgubben min. Fadere! Nå er det smuss i bøtta! Jævla forbannede møkkabærplukker! Kjære deg, da. Er det noe i veien, vennen min? Jeg vet ikke hva som skjer med meg. Hvorfor blir jeg plutselig sånn irritert over småting som smuss i bøtta? Jeg har vært i stabilt humør i nesten en måned nå. Trenger bind, eller tamponger, eller libress med vinger, tampaks, kobberflør, hva som helst! Fin av lady! Ja, men fort deg da! Fort deg! Det tomt. Mamma, hva det som skjer? Ti minutter! Det var Edels mensenbølge. Ingevild og Marte, har dere like voldsom menstruasjon? Ja. Du har det. Ingevild, ja? Nei, har ikke. Du har ikke mensen. Driver ikke med det. Nei, okay, da skal jeg ikke spørre noe videre om Ingevilds menstruasjon. Men poenget er, Edel er jo, har jo et eget talkshow. Det samme har nå Lisa og Sigrid på TV2. Det samme har Else. Kveldstalkshowen på TV2 er i stor grad dominert av damer. Sånn er det ikke i Amerika, Ingevild. Der er liksom talkshow synonymt med middelaldrende dresskledde menn. Hvorfor er det ofte sånn?
Det fordi det meste I verden dominert av middelalderende dresskledde menn. Mm. Det jo for mange normen på ting. Men jeg tror vi har en slags sjangerforskjell her, at damer får lov å slippe til der hvor det litt sånn lettbeint og morsomt. Ellen DeGeneres, Else og Edel som vi har her. Mm. Mens menn dominerer liksom det her bildet talkshowene med litt mer tyngde. Og så finnes det jo heldigvis unntak, sånn Anne Lindmo. Som type Anne Lindmo her, ja. Men det ikke til å komme uten at liksom, kjønnsrollene også I TV-Norge litt I en hengemyr. Altså. Mm. Ønsker du deg flere seriøse talkshows med damer? Ja. Ja. Samme her egentlig. Men konklusjonen må være at vi heier egentlig på alle damene I TV2 som har talkshow. Ja. Hurra for det. Hurra for damer på TV! Vi I VGTV Rampelys elsker kjendisbarn. For eksempel synes vi det gøyeste, eller egentlig det eneste gøye med sirkus, når kjendiser tar med seg barna sine på sirkus, og vi kan sitte og se på dem I se og høre og kose oss og se hvem de liker og sånn. Og ikke minst elsker vi når barna følger I foreldrenes kjendisfotspor. Og nå tar sønnen til Thomas Numme, Magnus, grepet fatt og starter sitt eget TV-program. Vi var med på innspilling av Herman og Magnus sitt talkshow Nummedal. Se her. Så bare ruller vi ut løperen. Ja, da vi egentlig klare. Hei, og velkommen til Nummedal! I dag skal vi ha en veldig spesiell gjest. Yes. Han har gått over Grønland. Og reist med hurtigruten. Her Truls Svendsen! Vi skal ha et lite intervju med deg. Mm. Det skal vi. Om Instagram, om Grønland-turen din, ikke minst. Vanskelige spørsmål? Nei, det nei. Stort sett hyggelig. Og så må dere selvfølgelig ha melk. Ja, også må ha melk. På... det det dere byr på her, melk? Beskriv talkshow deres. Det vel litt sånn... Ja, det talkshow-aktig, vet du slett. Litt sånn... Garasje-talkshow? Litt sånn garasje-aktig. Ja. Litt sånn vitser og litt sånn. Ja. Spørsmål, garantert. Og også mye challenges og sånn. Ja. Litt sånn mer sånn som ungdommer vil sette på enn sånn voksen-talkshow og sånn. Hva det kjedeligste med voksen-talkshow? Kanskje litt for mye snakking? Ja, kanskje det. Hvor mye senkveld har dere to egentlig sett? Jeg vet ikke. Ikke sånn alt for mye. Kanskje noen sendinger, ja. Mm. Noen sånn annenhver fredag, kanskje. Hva har Thomas sagt om at dere to nå har startet talkshow I garasjen da? Han synes det var veldig kult at vi gjorde det. Hvis pappa blir gammel den dag, som han sikkert blir, og TV2 finner ut at vi må erstatte med ungt, frisk blod, dere to klar til å ta over stafettpinnen, eller? Ja. Jeg vet ikke helt, kanskje. Kanskje. Ja, kanskje. Ok, hvor funker det? Mm. Så kan du gjerne teste og sette deg litt ned. Ja. Men hvilke drømmester har dere I talkshow deres? Det må vel være kanskje Justin Bieber og Isaac Elliot. Ja, det var kult. Ja. Hvorfor det, Herman? Fordi de gode singere. Ja. Eller sangere. Har dere fått fans? Ja. Ja, vi har fått noen. Ja. Hvem da? Vi vet ikke. Det mange på 12 år som var 13. Ja. Har dere lyst til å bli kjendis? Kanskje ja. YouTubere. Ja, YouTubere. Ja, sånn YouTube-kjendis, kanskje. Ja, YouTube-kjendis. We are going to show you some. Are ready? Ja, men de blir jo kjendis av de. Hva tror dere det beste med å være kjendis? Driv med å lage videoer og... Mm. Jeg vet ikke. Vær med på kjendisparty. Det var Herman og Magnus som har sitt eget talkshow på YouTube som på Nummedal. Gå inn og se deg. Det kjempebra. Vi heier på de. Så søte de var. Ja, helt utrolig søte. Elsker dansingen. Ja, det veldig bra. Vi må generalisere bittelitt grann her nå. Ikke det at Magnus og Thomas Numme det beste eksempelet, men det ofte sånn at barn av kjendiser ofte blir kjendiser selv. Vi har jo Linn Skåber, vi har Nils Ole Oftebro, vi har Dorte Skappel, vi har Skavlan-familien for å nevne noen. Ingen Hvorfor det ofte sånn at kjendisers barn følger sine foreldres fotspor?
Nå det vel også ofte sånn at barneadvokater blir advokater, og barna lærere blir lærere. Ofte. Og så det også veldig ofte sånn at barna advokater og lærerkjendiser blir noe annet enn advokater og lærerkjendiser, så her bare griper vi etter det vi liker. Ja. Men poenget vel at de som blir det, de så ekstremt tydelige, fordi vi elsker det. Ja. Da har vi en kobling til noen kjente fra før, og så kan vi spørre om forholdet til foreldrene. Mm. Helt til slutt, har dere kjendisslekt? Nei. Ikke? Nei. Er en anarkistisk forfatter langt tilbake. Oi, bra. Jeg slekt med Vebjørn Rodal. Så faren min tror at det veldig raskt å springe. Det egentlig ikke, men vi slekt. Så jeg vant den her konkurrensen. Ja, så bra. Gratulerer til meg med det. Åndenes makt er tilbake på TV Norge. Det vil si at det spøkelsesjakt i beste sendetid på søndagskvelden. Vi inviterte sjefseksa selv, Lilly Bendriss, hjem til meg for å sjekke om det var noen spøkelser i min leilighet. Det fant jeg. Hun om det, men se her. Her ligger det mye historie. I veggene. Hva er det? Det alltid spennende. Lilly! For å være helt ærlig, skeptisk, jaha. Smånervøs, aha. Og veldig, veldig, veldig spent. Nå må jeg, for å arbeide nå, så må jeg ha litt fred og ro. Ok, nå er det alvor. Når jeg setter meg ned og går inn, så er her en kvinne. Det virker for meg som hun er vaskerske, altså hun vasker klær. Mm-hmm. Her borte er det faktisk sterk energi. Ja, det tror jeg på. Her oppe er ting litt sterkere, får mer trykk i hodet. Det er litt mer fysisk tilstedeværelse av energi her. Det er barn som leker på loftet. Da har du noen gang, Lilly. Du er jo sikker i din sak om at du kommuniserer med ting andre ikke ser. Mm. Men har du noen gang tenkt sånn, er jeg gæren, eller har jeg en evne som ingen andre har? Jeg tenkte at jeg er gæren masse ganger. Lilly, hva er det du holder på med? Come on, come on. Og det husker jeg en episode oppe i Kjevik, hvor jeg fikk informasjon om sjørøvere i Kjevik oppe i nord. Og tenkte, Lilly, nå har det klikket. Men så var det jo sjørøvere. Og det er det som er så deilig med åndenes makt, at dette er ofte crazy vi ser. Så stemmer det. Så jeg har jo blitt litt mer sikker etter hvert da. Ja, jeg har det. Ja. Har vi noen konklusjon etter å ha gått i leilighet her? Ja, konklusjonen er at det er overlapping av tid, at det fortsatt lever en gammel historie sammen med deg. Mm. Og at jeg får ikke noe negativt, noe å være redd for. Nei. Ganske uskyldig. Og at dere kan leve veldig godt med det som er her. Ja. Det var Lilly på spøkelsesjakt hjemme hos meg. Har dere hatt noen opplevelser knyttet til ting som ikke kan forklares? Sett spøkelse? Jeg har ikke sett det, men jeg tror veldig på det, og jeg har hørt mye rart. Jeg hadde en opplevelse på Vøyen gård i kollektivet, hvor jeg skulle liksom, det er den mest hjemsøkte gården i Norge, så jeg skulle være der natt. Og jeg trodde jeg fant liksom spøkelser med teamet. Da. Så jeg trodde sånn, jeg kommer til å bli rik, for dette er jo liksom, vi har fanget det på TV liksom. Så hadde de to andre kollegaene mine i kollektivet, det var de som hadde vært der før meg, så de drev og tullet med meg. Så det var en forferdelig ydmykende opplevelse, for jeg ble ordentlig revet med. Tror dere på det? Ja. Ja, ja innimellom. Ingen vil. Jeg er ateist. Ateist. Skeptisk, men tror på det innimellom selv, for jeg tror litt på det. Ja, du tror på det. Litt. I år så ble Kevin kåret til årets nykommer. Gratulerer! Tusen takk. Hvordan var det? Du, det var veldig, veldig, veldig stas. Ja. Jeg ble superglad. Superglad. Vi er superglad for at du er tilbake med kollektivet på TV2. Kevin har tatt med en nydelig sketsjshow, en parodi på Fire Stjerners Middag. Se her. I Fire Stjerners Middag i kveld møtes fire kjendiser kjent fra diverse programmer og steder til en hyggelig kveld hos Line Grinderud, som var med i Farmen i 2008. På middag til Line kommer Sivert Larsen, kjent fra et band som har spilt på Øya-festivalen, Ove Stensrud, som har vært programleder på TV 8, og Tone Stav fra Horten, vannskilag.
Ja, Line, hva står på menyen i dag? I dag så skal jeg lage røkt laks til forrett, og så blir det kalvestek til hovedrett, og så kjører jeg på med bringebærsufflé til dessert. Ja. Så blir det spennende å se da, om de andre liker maten min. Hæ? For jeg vet jo ikke hvem de... hva de liker. Nei. Ikke det. Hvem var det? Hvem var det som kom igjen, sa du? Hei! Ja, for dere. Ja, du... Dere skal til meg, ja. Du, deg og deg her, det er fire stjerner. Ja. Fire stjerner, ja. Nei, jeg bare flagger. Velkommen, du. Ja! Ja, ikke sant? Du skal også inn her, ja. Mm. Jeg ser jo ganske mye på TV, men... jeg kan liksom ikke huske å ha sett noen av dem. Sånn, da er det bare å sette seg til bords. Velbekomme. Oi, oi, oi. Anne, med så mange kjentfolk. Ja, ja. Nei, dette så deilig ut, altså. Det er jo ikke så rart at det ser så godt ut, for du driver jo gjerne med litt mat, altså i ditt yrke. Nei. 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 Det er absolutt noe sånn veldig kjent... med alle tre, men jeg klarer ikke å pinpointe, altså, hvor de er kjent fra. Jeg ble sittende og beundret pokalene. Det er jo fantastisk hvor god du har vært i... bandy. Det der er jo et bandy. Det der er golfpokalene til sønnen min. Mm. Herregud, altså, nå kommer jeg på hvem du er. Bent Skammelsrud. Nei. Du ligner. Nei. Nei. Ja, da er det klart for litt underholdning. Og dette her har vært en vanskelig artist å få tak i. Bjørn Eidsvåg? Det er bedre. Kanskje Bjørn Ho? Å nei, det er han! Carl Friberg! Ah! Wow! Tusen takk! Når solen på himmelen står, og den speiler seg... Han Carl Friberg? Han? Han har ikke sett før, altså. Der har jeg gått glipp av noe. Nei, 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 sommer og sol, kjærlighetens sol, alle sammen! Nei, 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 sommer og sol, kjærlighetens sol. Det var kollektivets firestjerners parodi. Veldig gøy. Ja, ja, de scenesatte mine tanker når jeg ser på bare de programmene, men jeg bare, hæ, hvem er det som er sånn? Fordi firestjerners middag er jo et eksempel med rå skal vi danse, vi har rå masterchef. Det blir liksom færre og færre liksom ordentlig kjente folk. Ja, og de har jo fått masse kritikk nå for det, at de er for lite kjente de som er med. Ja. Ingevild, hvorfor er det sånn? Er det, det er jo bare ren logikk da, når du har supa rundt i den lille bollen vi har av kjendiser i 20 sesonger av 5 programmer, ja. Så går det tomt til slutt. Jeg har hørt at folk får 200 000 maks for å være med på 4-stjernes middag. Hæ? Ja. 200 000? Kevin, du skal være med. Fikk du 200 000? Nei, jeg tror jeg skal være med hvis det går opp innspillingen, ja. Men jeg får ikke 200 000, det kan jeg love deg. Hvor mye skulle dere hatt for å være med på 4-stjernes middag? Altså, jeg hadde jo blitt med bare for maten, men jeg er jo ikke kjent. Jeg hadde blitt med gratis, ja. Martha hadde blitt med du også. Ja, gratis. Jeg får ingen penger. Nei, jeg får ingen penger. Vi sparer mye på oss. Vi er så billige. Ja, vi har lyst til å være med i firestjerners middag. Det var det vi rakk for i dag. Men vi nøyer oss ikke med denne halvtimen på VGTV. Vi er på Facebook, og vi er på Snapchat under VGTV Rampelys. Hele uka vi elsker å få snaps fra dere. Blant annet Emilie som møtt Erik Solbakken på Karl Johan. Det var Ludvig som ba oss nevne Kendrick Lamar. Vær så god, da har vi nevnt Kendrick Lamar. Og så en som kaller seg for Miserable Joy, som synger til oss, og det elsker vi kjempemasse. Og oppfordrer dere til å sende snaps til oss, der dere tar bilder med kjendiser, for det synes vi er så innmari gøy. Nå skal jeg ta et bilde med kjendiser, fordi at jeg skal ta en snap med denne her. Halvkjendiser. Halvkjendiser. Takk for at du så på, og takk for at dere kom.